Jeg fikk melding av Christian. Christian? Å, han er bare så kjekk. Han skriver som I love you. Å, seriøst? Jeg vet! I love you! Å, jeg skulle ønske jeg fikk sånn melding av han. Vi er liksom ikke sammen, da. Nei, det er litt teit, da. Se bak deg. Det er ikke noe... Hallo, det er ikke noe bak meg. Jesus Christ, liksom. Se bak deg, da! De tar vi litt senere. Ja, det... Ja. Hallo, det er Marit her. Nei, jeg vet ikke egentlig helt hvor de er. De har ikke vært her på 10 dager, tror jeg. Nei... 10 dager? Det er da helt grusomt! Ja, vi må starte en leteaksjon. Vi skal starte en leteaksjon nå, ok? Så bare slapp av du. Ja. Ha det. Kom igjen! Kom igjen! På rekke og rad! Etter meg! Der er det noe! Hva da? Hvor da? Se der, det er noe som rører seg. Hvor da? I huset. Hallo?